Nå skal det handle om statisk og dynamisk luftveiskollaps. Vi begynner med den statiske luftveiskollapsen, som rett og slett skyldes en kollaps som følge av at de nederst liggende luftveiene når en minste kritisk størrelse. Og det inntreffer da ved dette lungevolumet som kalles closing capacity. Og noe særlig mer enn det er det ikke nødvendig å si om statisk luftveiskollaps. Skal vi heller ta for oss og bruke litt mer tid på den dynamiske luftveiskollapsen som inntreffer under en ekspirasjon. Under en vanlig ekspirasjon så genereres bare et lite overtrykk i alveolene, og intrapleuraltrykket er fortsatt negativt, og det gjelder også trykket i det lungevevet som omgir luftveiene. Det er også negativt, slik at da holdes alle luftveier utspilte, og ekspirasjonen kan skje uhindret. Hvis et vanlig friskt menneske skal prøve å sette verdensrekord og puste raskt ut, så kan man applisere eller bruke et overtrykk for å se ekspirasjonen. Og da er det ikke lenger et negativt trykk i intrapleuralt eller i thorax. Da bruker man muskulatur for å lage et overtrykk som da forplanter seg også til alveolene, hvor det er enda større overtrykk, på grunn av at alveolene også bidrar med sin del av dette overtrykket. Men trykket vil da være også like stort i thorax. Selvfølgelig vil luftveisstrømmen da økes betraktelig, opp til flere hundre liter i minuttet. Men det er en begrensning i hvor raskt man kan få lufta ut, slik at dette er ikke trenbart. Uansett hvor sterk muskulatur man har, så er det en øvre grense for hvor raskt man kan puste ut, fordi at i løpet av luftas passasje i luftveiene så skjer det en kompresjon av luftveiene, som da hindrer at lufta går raskere ut. For dette overtrykket i omkringliggende vev vil altså på et eller annet tidspunkt, når trykket inne i luftas passasjen har blitt redusert, klemme igjen disse luftveiene. Det er dynamisk luftveiskollaps ved en forsert ekspirasjon hos friske. Vi har, som vi husker fra anatomien, brusk som holder de store luftveiene spilt ut åpne, men de minste luftveiene, alveolegangene og bronkiolene, har ikke brusk. De holdes åpne av det i den iboende elastisiteten i lungevevet. Og det er de som ved sykelige tilstander først og fremst er gjenstand for en dynamisk luftveiskollaps. Nå ser vi på normalsituasjonen. Normal, uanstrengt ekspirasjon. Hva skjer hvis vi forserer ekspirasjonen? Jo, dette er altså på alveolenivå, alveole og alveolegang og bronkiolenivå. Jo, vi får da en økning i flow ut, men vi får på et tidspunkt også en avklemming av luftveiene, ettersom det blir et lufttrykksfall på luftas passasje gjennom luftveiene. Og når dette trykket er det samme som omgivende trykk, så vil vi da få en avklemming som hindrer ytterligere forsering av ekspirasjonen. Det som er verdt å merke seg, det er denne formelen. Ikke hele formelen, men dette er formelen for motstand mot laminær luftveistrømning. Nå er det ikke alltid laminær luftstrømning i lungene, men det som er illustrativt er at det er et omvendt forhold mellom motstand og radien i luftveiene. Slik at hvis vi får en halvering av radien, vil faktisk motstand mot luftveistrømning 16-dobles. Dette er et veldig viktig prinsipp å huske på ved sykelige tilstander. Her har vi illustrert en tilstand med bronkioleobstruksjon som følge av for eksempel astma, hvor luftveienes radius er betraktelig redusert, i dette tilfellet til 1/3. Og da vil motstanden i dette tilfellet øke 81 ganger.
Og da skjønner vi at dette trykkfallet som uvilkårlig vil komme ved luftas passering ut av lungene, det vil inntreffe ganske tidlig. Så selv om en person med astma prøver å forsere respirasjonen mye og starte med et overtrykk i alveolene, vil trykket i luftveiene ganske snart reduseres. Og selv om det omgivende trykket i lungene ikke er veldig positivt, så vil trykket inne i luftveiene være snart enda mindre, og det vil føre til en dynamisk luftveiskollaps som stenger luft inne i lungene på slutten av en ekspirasjon. Så hvordan kan vi, ja, og da har vi altså å gjøre med dette fenomenet som heter autopip. Det er et positivt endeekspiratorisk trykk på slutten av inspirasjonen, som da overvinnes ved neste inspirasjon. Spørsmålet er, hva kan vi gjøre for å avhjelpe denne tendensen til dynamisk luftveiskollaps? Jo, vi kan applisere et mottrykk i form av et kontinuerlig positivt luftveistrykk, CPAP, som da bidrar til å utsette dette trykkfallet i luftveiene, og dermed holde de minste luftveiene åpne i lengre tid. I tillegg til at det da blir, man trenger ikke å generere så stort undertrykk ved neste inspirasjon. Dette er også et prinsipp som pasienter med emfysem benytter seg av i dagliglivet. De har så lite elastisitet i lungevevet på grunn av stor grad av destruksjon av alveoler, at de får dette luftveiskollapset ganske i de små luftveiene ganske tidlig. For å utsette dette lufttrykksfallet vil man gjerne se at de puster mot halvveis lukkede lepper, sånn som dette. De oppnår da at luftveiskollapsen flyttes lenger sentralt ut i og kanskje oppnår man at man opphever den dynamiske luftveiskollapsen ved vanlig pusting. Da skal vi summere. Statisk luftveiskollaps skyldes rett og slett at når de nederstliggende luftveiene når et visst minste kritisk volum, vil overflatespenningen gjøre at de klapper sammen. Dynamisk luftveiskollaps er relatert til at luft går ut av luftveiene i ekspirasjonen. Og ved astma og emfysem er det økt tendens til kollaps i de små luftveiene som ikke er avstivet av brusk. Og resultatet av denne dynamiske luftveiskollapsen, det er at luft stenges inne i alveolene under ekspirasjonen.